Albertine. Kapittel 1. Albertine og hverdagen i Kristiania. Albertine en ung kvinne som bor i Kristiania, som vi i dag kaller Oslo. Hun bor sammen med sin mor og søster. Hverdagen deres preget av fattigdom og slit. Albertine har ikke mye penger, men hun jobber hardt for å hjelpe familien. Hun syr klær og vasker for andre. Dette gir henne noen få kroner som de kan kjøpe mat for. Albertine drømmer om et bedre liv, men hun vet ikke hvordan hun kan få det. Hun har ikke mange muligheter i Kristiania. Albertine ser hvordan samfunnet behandler de rike og de fattige forskjellig. Hun føler at de fattige ikke blir behandlet rettferdig. Dette gjør henne trist og oppgitt. En dag møter Albertine en politimann som heter Vagle. Han sier at han vil hjelpe henne, men Albertine usikker på hva han egentlig vil. Hun føler seg utrygg og forvirret. Dette møtet skal forandre livet hennes. Albertine må snart velge mellom å følge sine egne drømmer eller å gjøre det samfunnet forventer av henne. Kapittel 2. Albertine og politimannen Vagle. Etter møtet med politimannen Vagle, føler Albertine seg usikker. Han sier at han vil hjelpe henne, men hun vet ikke om hun kan stole på ham. Hun synes han oppfører seg merkelig. Vagle inviterer Albertine til en middag. Hun har aldri fått en slik invitasjon før. Hun føler seg litt viktig, men også forvirret over hvorfor en politimann vil møte henne. Albertine bestemmer seg for å møte ham. Hun håper han kan hjelpe henne med å finne en bedre jobb eller et tryggere sted å bo. Men hun føler seg også litt redd. Når de møtes, virker Vagle hyggelig, men Albertine føler noe rart ved måten han ser på henne. Han snakker om hvordan hun kunne hatt et enklere liv hvis hun bare gjorde som han sa. Vagle antyder at Albertine kan tjene penger på en annen måte. Han sier det lett, men Albertine forstår ikke helt hva han mener. Hun begynner å føle seg uvel. Hun innser at han kanskje ikke vil hjelpe henne på en ærlig måte. Albertine føler en blanding av frykt og skuffelse. Hun ønsker ikke å være avhengig av noen på denne måten. Etter møtet føler Albertine seg utrygg og bekymret. Hun forstår at Vagle ikke har gode hensikter. Dette gjør at hun begynner å tvile på hvem hun kan stole på. Albertine innser at hun må finne en annen måte å overleve på. Hun vil ikke gi opp drømmene sine, men hun vet at veien blir vanskelig. Kapittel 3. Albertines kamp for å finne arbeid. Etter møtet med Vagle bestemmer Albertine seg for å klare seg på egen hånd. Hun ønsker å finne ærlig arbeid som kan gi henne og familien et bedre liv. Men hun oppdager raskt at det vanskelig. Albertine går fra butikk til butikk og spør om arbeid. Hun tilbyr å vaske, sy eller hjelpe til på kjøkkenet. Men de fleste steder sier de at de ikke har noen ledige jobber. Selv om hun føler seg sliten, gir hun ikke opp. Hver dag står hun tidlig opp og går ut for å lete etter jobb. Hun håper at hardt arbeid vil gi henne en mulighet.
En dag får hun en liten jobb på en fabrikk. Arbeidet er tungt og dårlig betalt, men hun er takknemlig for å tjene noen få kroner. Dette gir henne litt håp. På fabrikken møter Albertine andre kvinner som også jobber hardt for lite lønn. De forteller om sine egne kamper og utfordringer. Albertine føler seg mindre alene. Men hun ser også hvor slitsomt livet som fabrikkarbeider er. Hun tenker på hvordan hun kan skape en bedre fremtid for seg selv. Hun drømmer om en frihet hun ikke har. Albertine bestemmer seg for å fortsette å kjempe, selv om livet er tøft. Hun vet at hun må være sterk hvis hun skal få et bedre liv. Selv om hun har lite penger og ingen sikkerhet, har Albertine fortsatt håp. Hun tror at hun kan klare seg uten hjelp fra folk som Vagle. Kapittel 4. Samfunnets press. Albertine merker at det er vanskelig å være en ung kvinne i Kristiania. Samfunnet har strenge regler, og folk dømmer ofte de som ikke passer inn. Hun føler seg fanget av forventningene rundt seg. Når hun går gjennom gatene, ser hun hvordan de rike har et godt liv. De har vakre klær og fine hjem. Albertine drømmer om et liv som er trygt og godt, men vet at det er langt unna. Mange av kvinnene hun kjenner, lever et hardt liv. De sliter med å tjene penger og bli respektert. Albertine ser at hun ikke er alene i kampen, men det gir henne lite trøst. Folk snakker ofte bak ryggen hennes og ser ned på henne. De synes at kvinner som henne, som ikke har penger eller høy status, ikke er verdt så mye. Dette gjør Albertine trist og skuffet. Hun føler seg liten og sårbar. Hun tenker på hvordan ting kunne vært annerledes. Hun ønsker et samfunn der alle blir behandlet med respekt, uansett bakgrunn. Men hun vet at slike drømmer er vanskelige å oppnå. En dag hører Albertine om en organisasjon som hjelper fattige kvinner. Hun vurderer om hun skal oppsøke dem for støtte, men er usikker på om hun tør. Hun vil være sterk og klare seg selv. Albertine bestemmer seg for å stå opp mot samfunnets press og ikke la seg knekke. Hun vil fortsette å kjempe for et bedre liv, uansett hva folk tenker. Kapittel 5. En vanskelig avgjørelse. Albertine begynner å bli sliten av å kjempe alene. Hverdagen er hard, og hun føler seg ofte uten støtte. Hun tenker på hva hun kan gjøre for å få et bedre liv. En kveld møter hun noen kvinner som lever på en måte som gir dem mer penger. De forteller at de har valgt denne veien for å overleve, fordi de ikke har andre muligheter. Albertine blir usikker. Hun ser at disse kvinnene har penger og lever et enklere liv, men hun vet også at samfunnet dømmer dem for valgene deres. Hun føler seg presset til å velge mellom sin egen moral og behovet for trygghet. Hun vet at hun trenger penger for å hjelpe familien, men hun er redd for konsekvensene. Albertine tenker mye på hva hun skal gjøre. Hun kjenner på frykten for å bli sett ned på, men samtidig ønsker hun å ta vare på seg selv. Hun går gjennom gatene i Kristiania og ser alle menneskene rundt seg.
Noen lever i rikdom, mens andre sliter som henne. Hun føler seg fanget mellom disse to verdenene. Albertine bestemmer seg for å prøve å finne en annen løsning. Hun vil ikke gi opp på seg selv, men vet at hun må være sterk for å klare seg. Selv om valgene virker umulige, lover Albertine seg selv å stå opp for det hun tror på. Hun vil fortsette å kjempe for en fremtid med verdighet og respekt. Kapittel 6. Møte med organisasjonen. Albertine bestemmer seg for å oppsøke organisasjonen hun har hørt om. Hun håper at de kan gi henne noen råd eller muligheter for arbeid. Det er første gang hun oppsøker hjelp, og hun føler seg nervøs og litt skamfull. Når hun kommer til organisasjonen, blir hun møtt av en eldre kvinne som smiler vennlig. Kvinnen spør Albertine hva hun trenger hjelp med, og Albertine prøver å forklare situasjonen sin. Hun forteller om de vanskelige forholdene hun lever under, og om hvordan hun sliter med å finne arbeid. Kvinnen lytter nøye og ser ut til å forstå. Hun sier til Albertine at mange kvinner har det på samme måte. Hun forteller om hvordan organisasjonen arbeider for å hjelpe kvinner til å finne bedre muligheter. Albertine kjenner seg lettet. For første gang føler hun at noen ser henne og forstår de utfordringene hun står overfor. Kvinnen gir henne informasjon om mulige jobber, men advarer om at det fortsatt vil være tøft. Albertine takker henne og lover seg selv å bruke denne muligheten godt. Hun har et lite håp om at dette kan være starten på et bedre liv. Med nytt mot går hun ut fra organisasjonen, fast bestemt på å prøve alt hun kan for å klare seg. Selv om hun vet at det ikke blir lett, føler hun seg sterkere enn før. Albertine innser at hun ikke er alene i kampen. Hun har nå fått støtte og råd som kan hjelpe henne videre. Kapittel 7. Et glimt av håp. Etter møtet med organisasjonen begynner Albertine å føle seg mer optimistisk. Hun har nå en liste over mulige jobber og kontakter hun kan prøve. Hver dag står hun opp tidlig og går fra sted til sted i håp om å finne en jobb. Hun merker at det fortsatt er utfordrende, men hun gir ikke opp. En dag får hun muligheten til å jobbe i en liten butikk. Butikkeieren er en eldre dame som trenger hjelp til å holde butikken ren og ryddig. Arbeidet er enkelt, men det gir henne en stabil inntekt, noe hun ikke har hatt på lenge. Albertine er takknemlig for muligheten og gjør sitt beste i jobben. Hun får positive tilbakemeldinger fra butikkeieren, som setter pris på hennes innsats. For første gang på lenge føler Albertine en slags trygghet i hverdagen sin. Selv om lønnen er lav, betyr det mye for henne å ha et fast sted å gå til hver dag. Hun begynner å drømme om en framtid der hun kan leve uten frykt for hva morgendagen vil bringe. Etter arbeidstidene i butikken går hun ofte rundt i byen og tenker på alt hun har opplevd. Hun ser på menneskene rundt seg og føler at hun også har funnet sin plass. Albertine vet at det fortsatt er en lang vei å gå, men hun føler et lite glimt av håp. Hun begynner å tro at det er mulig å få et godt liv, så lenge hun holder fast på troen på seg selv og ikke gir opp.
Dette glimtet av håp gir henne styrke til å fortsette, og hun bestemmer seg for å gjøre sitt aller beste. Kapittel 8. Nye utfordringer. Albertine begynner å bli vant til sitt nye liv og sin jobb i butikken. Hun føler en form for stabilitet hun aldri har hatt før, men hun vet også at hun fortsatt må være forsiktig. En dag, når hun er på vei hjem fra butikken, møter hun politimannen Vagle igjen. Han ser henne og kommer bort for å snakke. Albertine føler seg ukomfortabel og prøver å unngå ham, men han insisterer på å følge henne. Vagle spør hvordan hun har det, og han virker vennlig, men Albertine merker at han fortsatt har en makt over henne som hun ikke liker. Han antyder at han fortsatt kan hjelpe henne, hvis hun bare vil gjøre som han sier. Albertine kjenner frykten komme tilbake, men hun bestemmer seg for å stå imot. Hun takker ham høflig, men gjør det klart at hun ikke trenger hjelp. Hun sier at hun har en jobb nå og at hun klarer seg på egen hånd. Vagle blir irritert og sier at hun ikke bør glemme hvem han er og hva han kan gjøre. Albertine føler seg truet, men hun holder fast på beslutningen sin. Når hun kommer hjem, tenker hun på møtet med Vagle og innser hvor mye styrke hun har fått. Hun er stolt av seg selv for å ha sagt nei, selv om hun var redd. Denne opplevelsen gir henne en ny tro på at hun kan stå imot press og velge sin egen vei. Selv om hun vet at det kan komme flere utfordringer, føler hun seg sterkere enn før. Albertine bestemmer seg for å ikke la frykten styre livet sitt. Hun vil fortsette å bygge sin egen fremtid, uansett hva andre måtte si eller gjøre. Kapittel 9. Albertine finner fellesskap. Etter opplevelsen med Vagle føler Albertine seg mer bestemt enn noen gang på å klare seg selv. Hun fortsetter å jobbe hardt i butikken, og hun begynner å få et lite nettverk av mennesker som støtter henne. Blant kundene i butikken er det noen faste besøkende som hun etter hvert blir kjent med. De er vennlige og prater gjerne med henne, og Albertine begynner å føle seg sett og akseptert. En dag kommer en av kvinnene som hun har blitt kjent med, og forteller om et møtested for arbeidende kvinner. Der kan de dele erfaringer, støtte hverandre og snakke om utfordringer i hverdagen. Albertine blir nysgjerrig. Etter noen dager bestemmer hun seg for å besøke stedet. Hun er nervøs, men blir varmt tatt imot av de andre kvinnene der. De deler sine historier, og Albertine hører hvordan de har stått imot press og funnet sin egen styrke. Hun innser at hun ikke er alene i kampen for et verdig liv. Det er andre kvinner som har møtt de samme utfordringene som henne, og de har klart å bygge noe positivt sammen. Dette fellesskapet gir Albertine nytt mot og inspirasjon. For første gang på lenge føler hun en dyp samhørighet med andre. Hun begynner å se for seg en fremtid der hun ikke bare kjemper for seg selv, men også støtter andre kvinner. Albertine innser at de kan være sterkere sammen enn hver for seg. Hun drar hjem den kvelden med en ny tro på seg selv og en visshet om at hun er en del av noe større. Nå vet hun at hun har støtte rundt seg, og det gir henne en følelse av trygghet og håp. Kapittel 10. Møte med Vagle.
En kveld går Albertine hjem fra jobb. Hun merker at noen følger etter henne. Hun snur seg og ser politimannen vagle. Han smiler til henne og går nærmere. Albertine blir nervøs, men hun prøver å være høflig og rolig. Hun håper at han snart skal gå videre. Vagle begynner å snakke til henne. Han sier at han kan hjelpe henne hvis hun gjør det han ønsker. Albertine blir redd. Hun forstår nå hva han mener. Han vil ha noe fra henne, og han bruker sin makt som politimann for å presse henne. Albertine prøver å si nei, men Vagle tar tak i henne og viser at hun ikke har noe valg. Hun føler seg fanget og maktesløs. Hun vet at han har mye makt i byen. Han kan ødelegge livet hennes hvis hun ikke gjør som han sier. Hun er alene og har ingen som kan beskytte henne. Når Albertine endelig kommer hjem, er hun trist og full av skam. Hun føler at Vagle har tatt noe fra henne som hun ikke kan få tilbake. Hun ser at livet hennes har blitt mørkere og vanskeligere. Hun tenker på alle drømmene hun hadde om et bedre liv. Nå føles de veldig langt borte. Denne kvelden forstår Albertine at livet i Kristiania er hardt for en kvinne uten penger og uten hjelp. Hun må gjøre det som er nødvendig for å overleve, selv om det betyr å leve et liv hun ikke ønsker. Kapittel 11. Et nytt liv. Etter møtet med Vagle føler Albertine at livet har forandret seg helt. Hun går rundt i Kristianias gater med en tung følelse. Folk ser på henne på en annen måte nå, med blikk som viser lite respekt. Hun vet at de ser henne som en annen type kvinne, en som ikke har samme verdi. Albertine prøver å fortsette hverdagen, men hun føler seg alene. De gamle vennene hennes har trukket seg unna. De ønsker ikke å bli sett sammen med henne lenger. Hun forstår nå at det blir vanskelig å leve et ærlig og godt liv i Kristiania. Byen har stemplet henne, og hun kan ikke komme seg unna. En dag møter hun en annen kvinne, Lise, som også har hatt et vanskelig liv. Lise forstår Albertine. De to kvinnene snakker sammen og deler sine historier. Albertine føler seg litt mindre alene. Hun merker at Lise også har måttet gjøre ting hun ikke ønsket, bare for å overleve. Lise forteller Albertine at det finnes steder i byen hvor kvinner som dem kan finne trygghet. Hun viser henne en rute gjennom Kristianias bakgater som er tryggere. Albertine føler takknemlighet og en liten lettelse. For første gang på lenge har hun en venn hun kan stole på. Med Lises hjelp begynner Albertine å lære hvordan hun kan overleve i byen uten å tiltrekke seg oppmerksomhet. Sammen passer de på hverandre og prøver å finne små gleder i hverdagen. Albertine forstår at hun må tilpasse seg dette nye livet, men hun er ikke helt alene lenger. Kapittel 12. En plan for trygghet. Albertine og Lise møtes ofte. De har blitt gode venner, og de passer på hverandre. Lise er mer erfaren og kjenner Kristianias gate godt. Hun lærer Albertine hvor det er tryggest å gå og hvilke steder hun bør unngå.
Albertine føler seg litt tryggere når hun sammen med Lise. En kveld foreslår Lise at de sammen kan prøve å finne arbeid som gir dem litt frihet. De vet at det blir vanskelig, men begge lei av å være avhengige av menn som utnytter dem. Albertine blir glad for denne ideen. Det føles godt å ha en plan og et håp om en bedre hverdag. De bestemmer seg for å prøve å lage og selge enkle produkter som klær og lommetørklær. Albertine kan sy, og Lise har kontakter som kan hjelpe dem med å selge varene. Sammen jobber de på kveldstid og lager ting de kan selge. Albertine kjenner på en liten stolthet når hun ser hva de har laget. Dagene går, og de selger noen få varer. Pengene de tjener ikke mye, men de gir dem begge en følelse av verdighet. De ikke like avhengige av andre, og de har kontroll over noe i sitt eget liv. Albertine føler et lite håp om at dette kan være starten på en ny og bedre fremtid. Lise og Albertine fortsetter å støtte hverandre. De vet at livet fortsatt vanskelig, men nå har de en plan og et fellesskap. Sammen skal de prøve å bygge en bedre fremtid, selv om veien dit lang. Kapittel 13. En vanskelig dag. En dag får Albertine en dårlig nyhet. Butikken der hun kjøper stoff og materialer har økt prisene. Dette betyr at det blir dyrere for henne og Lise å lage varene de selger. Albertine føler seg motløs. Hun vet at de tjener lite fra før, og dette gjør det enda vanskeligere. Lise ser også bekymret ut, men prøver å muntre opp Albertine. Hun sier at de må være kreative og finne andre løsninger. Kanskje de kan kjøpe materialer på et annet sted eller bruke gamle klær til å lage nye ting. Albertine liker denne ideen, og de bestemmer seg for å prøve. De går sammen til et marked på den andre siden av byen. Der finner de et sted som selger brukte klær til en billig penge. Albertine ser med en gang flere plagg hun kan sy om å lage noe nytt av. Lise kjøper noen skjerf som de kan pynte og selge. Begge føler seg litt bedre når de ser at det finnes løsninger. Albertine og Lise jobber sammen til sent på kvelden med å lage nye varer. De syr, klipper og tilpasser klærne de har kjøpt. Når de ferdige, ser de på alt de har laget og føler seg stolte. De vet at det tøft, men nå har de lært at de kan finne løsninger selv når det ser vanskelig ut. Denne dagen minner Albertine på at livet ikke alltid går som planlagt. Men hun føler seg sterkere når hun ser at hun og Lise kan klare seg sammen. Sammen har de lært å overvinne en utfordring, og de vet at de kan møte flere utfordringer i fremtiden. Kapittel 14. En liten suksess. Albertine og Lise fortsetter å jobbe hardt. De syr og lager varer hver kveld, og de finner flere måter å spare penger på. Etter noen uker bestemmer de seg for å prøve å selge varene på et marked. De har laget nok produkter til å fylle et lite bord. Dagen for markedet kommer, og begge nervøse. De har aldri solgt på et marked før, men de håper at folk vil like det de har laget.
Albertine og Lise setter opp bordet sitt med klær, skjerf og lommetørklær de har laget av gamle plagg. Snart kommer de første kundene, og de ser nysgjerrig på varene. Albertine smiler og viser frem hva de har. En eldre kvinne kjøper et skjerf, og en mor med datteren sin kjøper en liten kjole. Albertine kjenner en stor glede når hun ser at kundene liker det de har laget. Flere timer går, og de selger flere ting. Pengene de tjener er ikke mye, men det er nok til å gi dem et lite håp. Albertine og Lise ser på hverandre med et smil. De har klart å få til noe på egen hånd, og det gir dem en følelse av stolthet. Når markedet er over, teller de pengene og ser på hva de har igjen av varer. De har klart å selge mye mer enn de trodde, og dette gir dem ny motivasjon. De bestemmer seg for å fortsette og kanskje utvide litt til neste marked. Denne dagen blir et viktig øyeblikk for Albertine og Lise. De ser at det er mulig å klare seg på egen hånd, selv om veien er vanskelig. For første gang på lenge kjenner Albertine et lite håp om en fremtid med mer frihet og verdighet. Kapittel 15 – Utfordringer og støtte. Etter suksessen på markedet føler Albertine og Lise seg mer optimistiske. De bestemmer seg for å lage flere varer å selge på markedet igjen. Men det går ikke alltid som planlagt. Noen dager senere får de beskjed om at det blir vanskeligere å få plass på markedet. Det er mange som vil selge, og de må kjempe om plassene. Albertine blir skuffet, men Lise prøver å oppmuntre henne. De bestemmer seg for å tenke ut nye ideer. Lise foreslår at de kan prøve å selge varene sine til noen små butikker i byen. Kanskje kan butikkene ta inn noen av produktene deres. Albertine liker ideen, men hun er usikker på om de vil få det til. De tar med seg noen av de fineste varene de har laget og går rundt til forskjellige butikker. Mange steder sier nei, men til slutt møter de en eldre dame som driver en liten klesbutikk. Hun liker varene deres og sier at hun kan prøve å selge noen av dem i butikken sin. Albertine og Lise føler en stor lettelse og takker damen for muligheten. De leverer noen av varene og får et lite forskudd. Selv om de ikke tjener mye, gir det dem begge en følelse av håp. De har funnet en ny måte å selge på, og de føler at de har litt mer kontroll over situasjonen. Når de går hjem, snakker de om fremtiden. De vet at livet fortsatt er tøft, men nå føler de at de kan klare seg. Albertine er takknemlig for at hun har Lise ved sin side. Sammen har de funnet styrke til å fortsette, og de håper at dette bare er starten på noe bedre. Kapittel 16 – En ny mulighet. Etter at Albertine og Lise har fått varene sine inn i en liten butikk, begynner de å tenke på nye ideer. De ønsker å lage noe unikt som kan tiltrekke flere kunder. En kveld sitter de sammen og snakker om hva de kan gjøre annerledes. Lise foreslår at de kan lage spesielle skjerf med fargerike mønstre, noe som vil skille seg ut fra andre produkter. Albertine liker ideen. Etter noen dager får de høre gode nyheter fra damen i butikken.
Flere kunder har kjøpt skjerfene, og noen har til og med spurt om butikken kan få inn flere. Albertine og Lise blir veldig glade. Dette gir dem tro på at de kan klare å skape et bedre liv for seg selv. Med denne suksessen føler Albertine og Lise at de har funnet sin egen vei. De vet at livet fortsatt vil ha utfordringer, men nå har de noe å jobbe mot. For første gang på lenge føler Albertine en følelse av håp og fremtidstro. Kapittel 17. En større drøm. Albertine og Lise fortsetter å lage de fargerike skjerfene sine. De legger merke til at de får flere kunder, og de tjener litt mer penger enn før. For første gang begynner de å tenke større. Kanskje de kan gjøre mer enn bare å selge i en liten butikk. En kveld snakker de om muligheten for å starte sin egen lille bod på markedet. Albertine er spent på denne ideen. Hun vet at det vil være hardt arbeid, men hun liker tanken på å ha noe eget. De bestemmer seg for å spare penger for å kjøpe sin egen plass på markedet. Hver kveld jobber de sent for å lage nok varer, og de fortsetter å spare så mye de kan. Etter noen uker har de samlet nok penger til å leie en liten bod på markedet. De bruker en hel dag på å sette opp boden og gjøre den fin. De henger opp skjerfene sine i ulike farger, ordner alt pent, og sørger for at det ser innbydende ut. Når markedet åpner, føler de begge en blanding av nervøsitet og spenning. En etter en kjøper folk varene deres, og Albertine og Lise smiler bredt. De har laget noe som folk liker, og nå har de sin egen plass på markedet. Dagen går raskt, og når markedet stenger, teller de pengene de har tjent. Det er mer enn de hadde forventet, og begge er veldig fornøyde. Denne dagen viser dem at de kan klare seg på egen hånd, og at drømmen deres kan bli virkelighet. Albertine føler en dyp glede og takknemlighet. For første gang på lenge føler hun at hun har kontroll over sitt eget liv. Hun og Lise bestemmer seg for å fortsette å bygge videre på denne suksessen og jobbe hardt for å nå sine mål. Kapittel 18. En utfordring på markedet. Albertine og Lise har nå sin egen bod på markedet, og de jobber hardt for å selge sine fargerike skjerf og andre varer. Hver dag får de flere kunder, og de begynner å bli kjent blant folk i området. Men en dag opplever de en ny utfordring. En annen selger, en mann som også selger skjerf og klær, begynner å klage på dem. Han mener at de tar kundene hans. Albertine blir først forvirret og prøver å forklare at de bare selger sine egne varer. Men mannen er sint og sier at de gjør det vanskelig for ham å tjene penger. Lise blir opprørt, men Albertine prøver å roe henne ned. De bestemmer seg for å ikke la mannen skremme dem. De har jobbet hardt for å komme dit de er, og de vil ikke gi opp nå. Neste dag fortsetter mannen å klage og forsøker å få dem til å flytte boden sin. Albertine og Lise snakker med markedslederen, som forsikrer dem om at de har lov til å være der. Han sier at de ikke skal bekymre seg og bare fortsette med sitt arbeid. Albertine føler seg lettet,
men hun merker også at denne opplevelsen har gjort henne sterkere. Hun har lært at hun må stå opp for seg selv og ikke la andre skremme henne. Sammen med Lise fortsetter hun å fokusere på varene sine og kundene. Etter noen uker slutter mannen å plage dem, og kundene deres blir bare flere. Kapittel 19. En ny idé. Albertine og Lise har blitt faste selgere på markedet, og kundene deres kommer tilbake igjen og igjen. En dag, mens de pakker sammen etter en travel dag, får Albertine en ny idé. Hun tenker at de kanskje kan utvide og lage flere produkter som matcher skjerfene. For eksempel små vesker eller hårbånd. Hun deler ideen med Lise, og Lise liker tanken med en gang. De bestemmer seg for å prøve denne nye ideen. Neste dag går de rundt på markedet og ser etter stoff og materialer som de kan bruke. De finner fargerike tekstiler som passer godt med skjerfene deres. De kjøper litt stoff og tar det med hjem for å lage noen prøver. Begge er spente på hvordan de nye produktene vil se ut. På kvelden setter de seg ned for å sy de første veskene og hårbåndene. Det tar tid, men de hjelper hverandre, og etter noen timer har de laget noen fine produkter som de føler seg stolte av. De legger dem sammen med skjerfene og ser hvordan alt passer fint sammen. Nå har de et komplett sett som de kan selge. Når de tar med de nye produktene til markedet, blir kundene nysgjerrige. Flere kunder spør om de kan kjøpe et helt sett med skjerf, veske og hårbånd som matcher. Albertine og Lise blir glad og ser at ideen var en suksess. Kundene liker det nye utvalget, og de tjener litt mer enn før. Denne nye suksessen gir dem begge mer selvtillit. Albertine ser at de kan klare seg på egen hånd, og hun begynner å tro at de kanskje kan få en fast plass på markedet. For første gang på lenge føler Albertine en sterk følelse av håp. Hun ser at livet kan forandre seg, og at hun og Lise kan skape noe sammen. De smiler til hverandre og går hjem den kvelden, klare for å bygge videre på drømmen sin. Kapittel 20. En ny begynnelse. Albertine og Lise fortsetter å jobbe hardt, og produktene deres selger godt på markedet. De har fått faste kunder, og flere kjenner dem igjen som damene med de fargerike skjerfene og veskene. Hver dag føler de at de kommer nærmere drømmen sin om en bedre fremtid. Etter hvert klarer de å spare litt penger, og tanken på en egen butikk blir stadig sterkere. En dag får de høre om en liten butikk som står tom. Den ligger ikke langt fra markedet, og husleien er lav nok til at de kanskje kan klare det. Albertine og Lise går for å se på butikken. Selv om den er liten og slitt, ser de begge potensialet. De kan allerede se for seg hvordan de kan ordne butikken med skjerfene og veskene sine. Dette kan være deres sjanse til å få noe eget. De bestemmer seg for å ta sjansen og leie butikken. De bruker pengene de har spart til å betale den første husleien, og med hjelp fra venner og familie pusser de opp butikken. De maler veggene, setter opp hyller og ordner med bord til varene sine. Det tar tid og hardt arbeid, men når de er ferdige,
føler de en stor stolthet over det de har skapt. På åpningsdagen kommer det flere kunder fra markedet for å støtte dem. Noen kjøper skjerf, andre kjøper vesker, og alle ønsker dem lykke til med den nye butikken. Albertine ser rundt seg og føler en stor glede og takknemlighet. Hun og Lise har klart det at de har bygget noe eget. Denne butikken markerer en ny begynnelse for Albertine. Hun ser fremover og føler at hun har kontroll over livet sitt. Hun har kommet langt siden hun først startet på markedet, og nå har hun en stabil fremtid foran seg. Albertine vet at det fortsatt vil komme utfordringer, men hun er klar til å møte dem.